Jeg hette... Jeg heter Tore, hva heter du? Jeg heter Steinar, hva heter du? Jeg heter Bjarte, hva heter du? Skittu, my darling. Dette Radioresepsjonen. I det hele tatt jo resepsjonen stedet. Radioresepsjonen på P3. Much has been said of the strumpets of yore, of wenches and baldy house queens by the score, but I sing of the baggage that we all adore. The landlord's daughter! The landlord's daughter! Hey, og vi svinger seidelen, folkens! Og vi ønsker velkommen til en herlig time, festentime her i radioresepsjonen på den lokale puben The Mouse and the Donkey nede i gata. Wow! Du, nå slapper du litt av. Det greit å feste, men fest med måte. Hva drikkes i dag, Tore? Jeg drikker Ringnes Pils. Originalt, spennende. Original Pils. Og ja, drikker du noe til, en liten chaser? Nei, jeg drikker bare Ringnes Pils. Ja vel, halv liter eller? Nei, 0,33. Ja vel. Børte, hva drikker du? Blåbærmana. Ja vel. Du ser med meg litt hjemmebrent på lommen. Nei! Men du har ikke noe som følger med? Nei. Fint, jeg drikker en strawberry ale. Skal ikke gjøre det mer, det det vondeste jeg har smakt. Få en jegermeister på toppen. Skal vi skru av den bakgrunnsmusikken? Vi gjør jo dette kun for å illudere at vi sitter på en lokal kneipe i nærheten av der du bor, kanskje. Mm. Og gjennomfører en livesending fra et utsted. Vi gjør jo egentlig ikke det. Det bare kun for å skape en illusjon. Ja. Velkommen skal dere være. Jeg har på en måte tatt den. Den har tatt. Ja, tatt den, men allikevel, velkommen til alle som hører på programmet, og håper du følger med oss denne lettbeinte timen frem til klokka blir 1-2. Bjarte Paul, ja. Ser fresh ut i dag. Takk skal du ha. Du åpner en knapp i skjorten din ovenfra. Vanligvis. Men så har jeg blitt oppfordret av Tore til å åpne to, så det har jeg gjort i dag. Du har jo litt grann hår på brystet. Ja. Ikke stort, men... Nei. Tettheten er ikke der, men du har i hvert fall lange hår uansett. Jeg har til og med litt hår på ryggen også. Fantastisk. Det flotteste er jo å ha få, men ekstremt lange hår på brystet. Ja, det er for å være noe av de jeveste, i hvert fall i Asia. In Asian... countries. Yes. Du har også oppnevnt skjorte. Du har jo da singlet under, Tore. Ja, jeg bruker singlet fordi at skjorten ikke skal gnage på de tre brystvortene mine, og at de blir såret, sånn at jeg da må ligge et helt døgn før de blir friske igjen. Du er så proppfull av selvironi. Du snakker om den tredje brystvorten din som det var den minste ting i verden. Ja, på den måten så skaper jeg aksept og flytter grensene for hvor rar man må være før man blir mobbet. Ja. Men jeg vet allikevel at du gråter deg i søvn hver kveld. Ja, det er i så fall fordi jeg har såret brystvorter, ikke fordi jeg har tre. Ja, så flott da. Jeg også har det fint. Takk for at dere spurte. Kjempe. Det går veldig bra med meg. Hva har du på deg i dag da, Steinar? Jeg har på meg en t-skjorte. Den som er lett å forveksle med en sånn rainbow homobevegelse t-skjorte. Mm. Men som ikke er det likevel. Mm. Men jeg liker at folk er litt forvirret. Du skaper forvirring. Jeg elsker å skape forvirring. Ja, det gjør du. Jeg går på T-banen, tenker de, ja, så han tjukke i radioresepsjonen, ja. Ja, han går litt sånn homoerotisk t-skjorte. Ja. Kanskje han homo? Ja, vel. Og så tenker jeg, det er digger å fucke med hud i folk. Det er gøy, altså. Det er gøy, det. Ja, vi skal ha, hva skal jeg si, vi har to store overskrifter i programmet i dag. Den ene er faktisk radioresepsjonens sjamaikanske one-liner-spalte. Mm. Og det betyr at vi trenger litt hjelp fra dere lyttere, nemlig av alle one-liner-verkstedene som befinner seg rundt i Norge. Og jeg vet dere vokser dere store, og at dere blir flere og flere, og det er veldig moro. Det er veldig, veldig moro, det. Veldig moro. Send one-linerne dere har snekret sammen til 1987, kodord resepsjon, og vi vil prøve å forevige dem ved å nevne det i vårt lille sære program. Det som også er fint med sånne oppblussing av one-liner-verksteder er at det er en slags verdiskapning i samfunnet, og nå som vi kanskje ikke kan satse noe særlig på olje fremover, siden det er såpass miljøfarlig, ja, så er vi nødt til å se etter alternative måter å skape vekst i samfunnet på, og one-liner-verksteder kan være et sånt sted. Vi er i pionertiden forløpig. Pionertiden. Altså vi er inne i en pionerperiode nå. Pioner. Hvor det faktisk ikke er... så mye penger å hente i vanlendere. Men det kommer etter hvert. Ja. Det er masse, mye penger i god humor. Ja. For det blir visdomsord fra Tore Sagen. Ja, så fortsett å skrive vanlendere. En dag så vil dere kanskje bli mange millionærer.
Mm. Det er mitt råd. Vi skal også ha en spalte, litt rart, en spalte som handler om spalter som aldri ble noe av, som vi hadde tiltenkt dette programmet. Men hva er det du ler av, Bjørte? Pøffer du Magic Dragon igjen, eller? Ja, dagligvis. Ja. Vær litt forsiktig med det her. Ja, jeg skal være forsiktig. Ja. Ja. Jeg er bare generelt i godt humør i dag. Det må være, jeg tror det er det. Ja, det må være det. Det må være det. Så bra for deg, da. Du drukket så mye, du drakk to bokser med blåbær mana i lunsjen i dag. Mm, det blir litt kling kokos. Yes, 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 yes. Det er 1907 kodoresepsjon, sa jeg kanskje, og rr-nrk.no. Vi skal høre rockmusikk, tror jeg. Dette Outlaw Real Ones. Radioresepsjonen. Det var Real Ones, det. Låta heter Outlaw. Vi bare minner om at vi hørte Wolf Mother helt i starten av programmet i dag. Og låta, jo, den heter A Woman. Det tid for å snakke om hva som har skjedd i løpet av de siste 24 timene. Og jeg vet ikke hvem som begynner i dag, men jeg har en liten anekdote. Ja, men så... Da tror jeg det lurt at vi økonomiserer de andre historiene, slik at de kan komme først og være litt kortere, og at din lengst kan komme til slutt, sånn, så topper det. Jeg sa ikke at den var så lang. Hvorfor kan ikke jeg begynne? Jeg er jo programleder, jeg kan egentlig bestemme det. Ja, ja. Jeg kan egentlig si, vet du hva, jeg har en historie i dag, jeg tar den først, så får dere komme i andre rekke. Ja, så sett i gang. I går, jeg har politiradio. Gratulerer. Det er gøy. Det er ganske gøy. Jeg bruker det ganske mye. Lytter til Oslo politiet, som gjør en fremragende jobb. De har fått mye kritikk i det siste på grunn av en og andre. Altså, politiet er generelt under mye press. Hvis det noen fra Oslo politiet som hører på, det, vet du hva? Det jeg hører på det sambandet er det ypperste politiarbeid som jeg har hørt om. Og det selve sambandet du snakker om? Nei, det er politiarbeidet. Ja, det de gjør, det de forteller om. Bildene jeg får av det jeg hører på politiradioen er på en måte litt av de samme bildene som man får når man hører på vanlig radio. Fordi du ser for deg hvor de er, hva de gjør og så videre. Så politiet er flinke til å beskrive, de er flinke til å skape bilder for skildre. Som en grå mus vandrer jeg gjennom gangen på et hotell i Oslo. Jeg leter etter forbryteren. Ach, ja. Hvilke bilder fikk du? Jeg fikk en gang, en hotellgang. Ikke så særlig mer enn det. Grå mus, jeg vet ikke om jeg fikk med det. Akkurat det fikk jeg. Politimannen var en grå mus. Ja. Men politiet i Oslo gjør en kjempejobb. Det, no question about it. Ok, ferdig med det. Men i går så var det da et oppkall til en Fox-enhet, som er da der hvor jeg bor. Fox er Grønlandsområdet. Fantastisk. Og da var det nabogata mi. Der de skulle til nabogata mi. Og jeg ser nabogata mi fra vinduet. Og jeg blei så glad. Jeg sto i underbuksa og kikket ut av vinduet. Og så kom Fox-patrullen. Og de løp og inn i en oppgang. Og jeg, vet du hva, det var magisk. Og så hørte jeg hva de sa. Og jeg hørte de ned på gata at de sa det som de sa inne i politiradio. Fantastisk. Det er akkurat sikkert sånn som å møte oss hvis man er ute på feste på byen. Så ja, møter oss og tenker de, nå ligger du fra radioresepsjonen, yes! Det blir litt på samme måten da. For vi er på en måte heltene til de som hører på. Og Oslo politiet er da mine helter. Men de er ikke sånne som har egne kallenavn, som den porøse, goth, tjukken og sånne ting. Det går stort sett i det fonetiske alfabetet. Nå gjør du deg dum på lytternes vegne. Nei, jeg prøver. Det er lov, for du bruker også politiradio, Tore. Det vet jeg veldig godt. Jeg lærte av Hans-Wilhelm Steinfeld en gang at du skal aldri stille et spørsmål du ikke vet svaret på selv. Nei. Og derfor så stiller jeg spørsmålet for å opplyse lytteren. Sa Steinfeld det? Ja da. Det er ikke noe rart at han har høyt blodtrykk. Men du, jeg må si en annen ting. Det er jo ikke rart at politiet gjorde en sånn kjempeinnsats i går. Hvis du sto i Ønniken på balkongen, så pekte de seg der. Nå blir vi overvåket av Steinabassen. Nå må vi sørme seg til å gjøre en kjempejobb her. Jeg tror jeg har slukket alle lysene i leiligheten min for at de ikke skulle se meg. Og jeg kikket ned på dem, og jeg tror ikke de så meg. Jeg sto... Det var, ja, jeg hadde fullt overblikk. Jeg kunne, og jeg, noen ganger så tenkte jeg, å, jeg kunne hjelpe dem. Jeg kan hjelpe dem å ringe da og si, nå, det, ikke gå dit, gå dit. Ok. Men du burde jo ringe til de etter aksjonen i går. Og si at det var bra jobba. Kjempebra jobba. Ja. Veldig bra sending, kan du si. Bra sending. De holder på 24 timer i denne. Fantastisk. 7 dager i uka. Nok om meg og mitt, Bjørte Paul. Jeg har ikke noe å varte opp med i forhold til denne historien her. Nei. Jeg vasket klær i går, det gjorde jeg. Oi, da har du regnet klær i hvert fall da. Ja, ikke... Du kan fortelle hvordan klærne dine ser ut da. Som du er så flink til. Nei. Nei. Det er svart, og det er blå jeans. Det er helt enkelt. Det er veldig enkelt, ja. Det er som en britt rocker. Takk skal du ha. Tore. I går så jeg for første gang det TV-programmet med han, briten, med det pløste ansiktet, som jobber som kokk og prøver å hjelpe andre restauranter opp på fot igjen. Ja, han? Ja, han er på 3 av 23 kanaler som jeg har. Ja. På hver eneste gang jeg skrur på TV, så er han på en eller annen kanal. I går var han på NRK, faktisk. Ja. Kjempegøy. Ja, det er morsomt. Han er så streng, vet du. Ja, han frykter seg å si fuck hele tiden. If you want to have a real restaurant, so fuck go! You have to work fucking harder!
Han er jo tøff, han der broren hans også, som sitter i fengsel nå. Er det på Bali eller et eller annet sted han har gjort? Hva, dette ble internt. Hva i all verden? Er det ikke mer internt? Det har vært en utenrikssak i over mange utenrikssak? Wow! La oss bøye oss i støvet. Nå følger du med, Bjørte. Hører på utenrikssaker også. Hva, jeg vet at ikke... han i Hell's Kitchen sitter på, i fengsel på Bali. Ja, et eller annet sted. Kanskje ikke Bali, men et eller annet sted. Han, han ble tatt med heroin. Du mener ikke Mali? Kanskje han er på Mali? Ja, kanskje han er Mali. Hvor som helst, et eller annet sted sitter han. En yngre bror av han. Akkurat. Nei, kanskje det var eldre bror. Han har litt sånn løs hud i ansiktet. Ja, faktisk. Han, de ligner ganske mye. Får litt å tenke. Ja, gjør det. For noen bilder jeg fikk i hodet nå. Fantastiske bilder. Nesten like bra som politiradioen min. Ja, ja. Men fint. Takk for hva jeg synes om programmet. Hvilket? Dette. Er det et bra program? Helt på det jevne. Nei, nei, det, jeg har hørt bedre. Jeg synes at Irma Tusen og karate var ganske bra. Men jeg synes dette, ja, ja, det er helt ordentlig. Det er en veldig jevn stigning. Stigning. Ja. Stigning. Altså, ok. Ok, hasta la vista. Vi skal høre en låt. Dette er Puff Daddy og Jimmy Page. Come with me! Du hører på Radioresepsjonen på P3. Come with me, Puff Daddy og Jimmy Page. Og du hørte den selvfølgelig her i Radioresepsjonen på NRK P3. Og vi skal nå til et innslag som vi har kalt og, valgt å kalle Spalter det ikke ble noe av. Og til denne spalten så burde vi jo egentlig hatt en kjenningsmelodi. Ikke sant? Det er litt rart. Dette her blir sånn her wow, fjerde dimensjonaktig. Dette her er umulig å forstå, men altså, til denne spalten vi har nå, så har vi ikke noen kjenningsmelodi, fordi den handler om kjenningsmelodier til spalter som aldri ble noe av i Radioresepsjonen. Det er veldig, veldig, veldig komplisert, men vi vet at vi har mange lyttere som er godt utdannet, er relativt oppegående, ja. Og mange uten utdanning som er smarte. Ja, og så er det mange som har masse utdanning som ikke er smarte i det hele tatt. Det finnes, de finnes også, de finnes også. Ja. Skarra seg til gode karakterer da, vet du. Skarra? Karra. Sånn som Bjørte? Ja. Nei. Vi skal begynne med en spalte, Tore. Hva er den første spalte? Det er en spalte som jeg hadde en idé til. Du hadde i hvert fall et ønske om å lage en slik spalte. Har du en ønske om å lage en slik spalte? Ja. Og det var like etter 11. september 2001, hvor det var et enormt fokus på altså at man skulle ta terroristene, og så videre. Dette er jo gamle greier. Vi hadde lyst til å ta de. Ja, vi hadde, veldig lyst til de. Vi prøvde å ta de også. Vi meldte oss inn i Fremmedlegionen, men ble fort kastet ut igjen. Ja, ja. Jeg runder an historien. Skal vi ikke fortelle om da vi var i Fremmedlegionen? Nei, vi kan gjøre det da. Det er egentlig hemmeligstemplet. Det er Cosmic Top Secret. Stemplet også, ja. Ja, det er stemplet som bare det. Vi skal høre kjenningsmelodien, og dette her er jo da ja, til det som skulle bli vi følger terrorjakten. Så spennende. I radiosentrum. La oss høre det. Ja, spennende. The United States will hunt down and punish those responsible. We know that these people act in the name of Islam. Either you are with us or you are with the terrorists. Radioresepsjonen kikker på kampen mot terror. Det var ikke noe i veien med vignetten eller kjenningsmelodien her. Det er noe av det ypperste jeg har laget, og det var veldig trist da vi fant ut at vi ikke ville ha denne spalten likevel. Ja. For da hadde jeg lagt ned nesten fire dags arbeid. Det var jeg som la ned veto, for på det tidspunktet så var jeg utenriksredaktør i dette programmet. Det stemmer. Men jeg angrer jo litt nå når jeg hører på hvor bra dette var. Men det er jo derfor vi har... Den har holdt seg godt. Det er jo derfor vi har akkurat denne spalten igjen, da, fordi man aldri fikk brukt denne 11. september posthendelsen. Så sant. Vi skal over til en vignett som jeg har laget. Den er fra da jeg på 80-tallet var gift med en argentinsk kvinne som heter Lola. Og vi hadde to barn sammen. Det har vi fortsatt, men de bor i Argentina. Og jeg var fryktelig opptatt av den argentinske kulturen, og ikke minst dansen, tangoen, og det gode liv. Du også, skal også sies at du er født i 1980, så du er en forholdsvis ung far. Ja, jeg er veldig, vi adopterte begge. Ja, ja, akkurat. Så det er ikke noe mulighet det. Nei, nei. Hvor gammel var din argentinske kvinne? Hun var 31.
Og hun, hun kidnappet altså deres felles barn og stakk av med de til Argentina. Nei, det har ikke vært noen dramatikk rundt det i det hele tatt, men det bare ble sånn at jeg ville flytte tilbake til Norge, for det var ikke noe jobb for meg i Argentina. La oss høre på. Og du ville ikke ha noe med disse barna å gjøre. Nei. Jeg lagde altså en spalte hvor jeg, eller ville gjerne ha en spalte hvor vi kunne fokusere litt på det nettopp med tango og argentinsk kultur. Så konge da. Mm. Og ikke minst søramerikansk generelt. Nå har du sagt det to ganger nå? I Sør-Amerika har jeg ikke nevnt enda. Nei. Da, vet du hva, da tror jeg vi lytter til denne vignetten. Ja, den, det, vet du hva? Jeg er lei meg for at ikke det har blitt noe av heller. Ja, det tror jeg mange av lytterne har også, for det er blomstret opp en stor kultur rundt tango og søramerikansk dans i Norge. Jeg har det. Vi skal frem til 1993. Vi hopper 10 år frem i tid. Ja, det gjør vi. For, vi skal du, var fra, du var 3 år da du var sammen med argentinske, ikke sant? 83? Ja, vel. Vi skal høre en kjenningsmelodi til en spalte som det heller ikke ble noe av, men kjenningsmelodien, den vant faktisk pris i Cannes for beste kombinasjonsvignett. Synes du kan slutte å si at spalten ikke ble noe av, for det er det denne spalten handler om. Ja, det, ofte, det er komplekst, men man vil forstå det. Ja. Hva slags pris vant du i, Montreux? Jeg prøvde å si det i sted, men det var altså pris for beste kombinasjon. Ja, men hva, hvordan, hva slags pris? Altså helt fysisk, hvordan ser det ut? Det var selvfølgelig en gull rekebaguett. En gull rekebaguett? En gull rekebaguett. Gull! Okay. Gull! Ja. Og hva, sa du hva spalten handlet om? Ja, den handlet, ja, vi kan høre på det først. Nei, det var reker og rally. Ja, ja, ja. Nå har jeg sagt det. Nei, jeg skulle ikke sagt det. Nei. Jeg ganger meg. Skal ikke, vil du høre på den? Nå tror jeg vi skal høre. Nei, jo. Mayonnaise. Olje. Sitron. Spenning. Hver dag klokka 13:30 Radioresepsjonens rally- og rekespalte. Hva skulle det handle om, denne rally- og rekespalten? Det tenkte vi skulle bare komme på etter hvert. Oh, ja. Det var ikke så nøye. Det var, ja. Jeg ville bare, jeg synes det manglet rally og rekestoff i vårt program i 93. Mm. Det gjør det ikke nå. Nei, nei, har vi masse av det. Ja, nå er det masse, så nå er det ikke behov for den spalten der. Send inn one-liner, kjempebra, Bjørte. Send inn one-linere til oss. 1987, kodord er resepsjon, eller rr@nrk.no. Radioresepsjon, mandag til fredag, kl. 1 på P3. Det var Johnny Cash med Hurt i radioresepsjonen på NRK P3. Og den eneste grunnen til at det er en jamaikansk one-liner-spalte og ikke kun en vanlig one-liner-spalte er at vi bruker da disse kjente jamaikanske trommene, sånn disse her, når vi har presentert one-linerne som dere sender inn til oss. Stemmer ikke det, gutter? Det stemmer. Kjempefint, mine små, undersåtter. Mikropartner, kan du si. Mine små mikropartner. Ja, ja, ja. Vi setter i gang. Kan jeg like greit begynne? Hvorfor ikke? Hvorfor gå over på grønt når man kan bli kjørt over på rødt? Hey! Hey! Oh, yeah! Hva er skontroversielt i disse tider? Ja. Hvem har du skrevet den? Det er dessverre en anonym, altså. Folk er for dårlig til å merke sine one-linere med navn. Ja, jeg tror det er folk ikke har selvtillit, rett og slett, nok for at de føler at de har komponert en one-liner, og så blir det så sårt å sende den fra seg. Finn på et artistnavn, da. Ja, ja, ja. Ja, det er lov. Kan jeg ta neste? Ja. Klart det, Bjørte. Den er også sendt inn av en som ikke har selvtillit helt fullt enda. Og den går som følger. Har du hørt om oljesjeiken som gikk i sine egne tanker? Den er fin. Du satte ekstra pris på. Ja, den, var, den likte jeg veldig godt. Den har du snakket om masse nå før du har fått tatt den. Ja. Da er det vel min tur til å ta en one-liner. Jeg har funnet ut at, ordspill, det er det one-liner er. Jeg har fått ut nå, jeg. Ja. Stort. Okay. Nå er det en som ikke er så på ordspill, faktisk. Ja vel, så spennende. Den er dessverre også sendt inn anonym, men vedkommende vet vel hvem som har sendt den inn, sånn at man kan skryte av det i helga. Den går som følger. Vær så god. Har du hørt om sexy-lubben som hadde så mange dobbelthaker han måtte bruke bokmerket for å finne igjen munnen?
synes jeg er god. Ja, den er god. Den er ganske god. Den, jeg har ikke hørt om han sexylubbene der. For jeg, ja, jeg har nok sexylubb, men jeg har ikke så mange dobbelthaker. Og jo færre dobbelthaker du har, jo bedre er det. Ja, altså jeg har bare en dobbelthake, ja. Det holder for meg. Jeg er enig i at altså, hvis man velger, altså, du vil heller ha en kjempestor dobbelthake enn kanskje 20 bittesmå dobbelthaker. Altså tynne, smale, små dobbelthaker. Vanlige mennesker, altså veldig tynne mennesker, har jo da sinnssykt mange små dobbelthaker. Ja, egentlig er det jo tynnere, da, jo flere dobbelthaker har du. Ja, egentlig. Jeg tror du skulle ha litt sånn selvironi på den vitsen der, og ikke da, gå i sånn klart, forsvar med en gang. Det er klart det. Jeg tror ikke det er meg det gjelder. Hør her, jeg er så sikker på meg selv, Bjørt, at du, jeg blir ikke såret av å bli kald. Folk sier at jeg hadde mange dobbelthaker, jeg blir ikke såret av det. Men jeg synes bare det er litt sånn unødvendig. Det er litt unødvendig, skjønner du? Ja, jeg skjønner det. Ja, da tar jeg en, jeg tar en helt uskyldig, en koselig en som jeg har fått fra en anonym. Ja. Ja, den går som følger kolon. Jeg vil ikke føde, selv om Fritjof vil born. Born! Det er ikke noe gærent med den i det hele tatt. Ikke noe gærent med den. Da er det kommet en fra... Er det ikke min tur snart nå? Nei, men jeg smetter inn foran. Okay. Det er fra en fabrikk som kaller seg Kwasi Enkeltlinjefabrikk ASA. Hei, Kwasi Enkeltlinjefabrikk ASA. Ja, hei. Hva da? Jeg bare tenker, nå er du veldig utrert. Ja, hva mener du med det? At vi har fått... Ja, nei, men det er sånn det er å jobbe i radio, det. Man skal helst være litt utrert. Og tydelig. Fra Kwasi Enkeltlinjefabrikk ASA kommer denne. Hørt om mannen med vegetarianerkjæresten? Hørt om han? Nei. Nei, jeg har ikke hørt om han. Han klarte nok å lure igjen et kjøttstykke. Hvis jeg tolker den rett, så... Hva synes du, Jødnes Gange? Hva synes du om den one-lineren der? Ja, hvis jeg tolker den... Jeg tror den er veldig grov. Den er nok forholdsvis grov, ja. Så bare hold deg litt i skinnet. Jeg må bare for å forsvare Kwasi Enkeltlinjefabrikk, så er det dere som har bestemt at det er en penis han får lurt inn i henne, ikke et stykke med biff som han trykker ned i halsen hennes. Ja vel, det er det vel våre syke fantasier da. Ja, ja. Det er vel det. Hva synes du om programmet nå, Bjørte? Nå var det nede i en bølgedal. Ja, var det ikke det? Ja, ja, men vi må jo være nede for å kunne gå opp. Jeg kan kanskje være med på å få det opp. Kom igjen, Justine. Hvorfor kan ikke jeg herme når Georg Apenes... Ja, jeg må bare få si at vi stopper der. Vi stopper der, for jeg synes at det å angripe direktøren i datatilsynet, det er noe det siste man gjør. Mm. Vil du bli overvåket på jobben? Vil du bli overvåket på fritiden? Nei. Vil du bli overvåket på kjøpesentra? Nei, vil ikke. Ingen som vil. Nei, ingen som vil bli overvåket. Nei. Derfor tuller vi ikke med Georg Apenes. Dessuten så er akkurat verbale apenes, altså hvordan å ape med noen, det er jo greit. Den ser jeg. Og ape, aper, apenes. Apenes. Er det sånn man begynner det? Jeg tror det er sånn. Ja, den er litt vanskelig. Men, jeg trodde jeg var på trygg grunn, fordi at når du kjørte den Fritjof Wilborn-sketsjen. Vi gir den en drumroll, Tore. Hvorfor kan ikke jeg herme når Georg Apenes? Vær så god. Takk. Bare hyggelig. Pause, eller? Vi tar en liten pause, en liten pust i bakken. Det er leskedrikk å få kjøpt ute i foajeen, så koser dere med en lott fra Superfamily, mens dere drikker en liten leskedrikk. I could be a real winner. Radioresepsjonen. Oh yes, og vi skal gå rett i gang med nye one-linere. Vi kommer inn hevevis til vår sms-tjeneste og vår e-post-tjeneste her. Det varmer selvfølgelig våre resepsjonshjerter voldsomt. Er det noen som har lyst til å gå i gang? Jeg kan gå i... Ivri, kom igjen! Ja, la gammel få prøve nå, Tore. Ja. Hadde bursdag i går. Ja. Nei, når har du bursdag egentlig? Vær så god. Kom igjen, Bjørte. Ok. Nå er du veldig intern. Jeg er klar. Tarzan er kanskje junglens konge, men Georg er Apenes. Jeg stopper den der. Det er nok lurt. Hvorfor det? Hva er grunnen til å provosere så mye over et tema som vi har snakket så grunnig om? Eller hvis det var en grunn til å ikke gjøre det. Svar på det, Bjørte. Jeg forstod ikke spørsmålet. Hvorfor er Georg Apenes-vitser så morsomme for deg? Nei, beskytt Georg Apenes? Ja, ok, unnskyld. Hva tror du kona til Georg Apenes syns om det her? Eller mann da? Ja, men det vet ikke vi noe om. Det har ikke vi noe med heller. Ja, hva tror du han eller hun vet, syns?
jeg pauserer litt, jeg. Ja, det er nok lurt. Hvorfor justere når hals pastiller? Hey! Oh! Det er god gammeldags, Anders. Kjempefin. Takk skal du ha. Jeg tar en jeg fra Espen Gjølle. Hei, Espen, Espen Gjølle. Hva heter kvinnegruppa Ottars militante avdeling? Er dette grovt? Nei, spørsmålet er jo helt legitimt. Ok, ja, men jeg vet ikke, jeg har ikke pipling. Nei, kukkeløs klan. Det folk som jobber i kvinnegruppa Ottar får, får det, ligge med det. Mennesker, det er ikke noe problem. De får like mye av det som du sa, som andre som ikke jobber i kvinnegruppa Ottar. Er det det denne vitsen handler om? Jeg trodde det var at de ikke hadde penis, jeg. Oh, ja. De som jobber der. Oh, jeg vet hva, jeg tolker. Okay, jeg tolker. Vi, kanskje det kan være begge deler. Vi trenger ikke gå så dypt i den vitsen der. Hva går videre til neste? Gå videre. Ja. Alle barna likte jenter, unntatt Einar. Ja. Han likte Steinar. Ja. Det var koselig. Ja, det var fra Jon Møll. Jon Møll. Ja, det er Jon Møll har skrevet den til, vi tar den nå. Hei, Jon Møll. Hei, Jon Møll. Har du hørt om skuespilleren som var så dårlig at det spilte ingen rolle? Hei, Lord. Jeg skal ta en som er fra Mats. Klarer du å ta Mats. En som ikke er kontroversiell og på kanten? Bare en helt ordinær one-liner, slik jeg kjenner den. Ja. Hva er forskjellen på Peppes pizza og en polsk hore? Vet dere noe som vet det? Nei, dette vil ikke vite svaret på en gang. Nei, men det skal vi gjerne lytterne, tror jeg. Ja. Visk det. På Peppes kan man velge å få sopp. Sopp altså der, Lord. Ja, sa jeg ikke sopp tydelig nok? Sopp! Velge å få sopp! Det var, kan minne om rasisme også, men vi skal jo noen ganger stigmatisere, sånn som jeg har tenkt å gjøre akkurat nå. Hørt om den somaliske hunden som tygget katt. Nå er dere på grensen. Ja, vi er på grensen. Way beyond. Den er for øvrig sendt inn fra E18 rullende one-liner-verksted. Ja. Hei, E18 rullende one-liner-verksted. Somaliere som ikke tygger katt, de har selvironi på at somaliere som tygger katt gjør det. Vet du hva? Det tror jeg ikke. Nei. Det er akkurat som jeg har selvironi på at vi nordmenn er født med ski på beina, skjønner du? Mm. Det er deres ski på beina. Høre, det vil jeg ikke høre snakk om. Katt er Somalias født med ski på beina. Er det? Ja, faktisk. Mm. Må vi ta en til? Ja, det må vi. Og så må vi rulle inn etter det. Ja. Vær så god. Ordet er fritt. Det er så mange å velge mellom meg at det er helt sjukt. Skal jeg ta en opp fra Paul? Ja, hei, Paul. Ja, ikke, vi kan være hyggelige. Vær så snill, la oss gå inn i helgen og være hyggelige. Jeg orker ikke dette her mer. Har dere hørt om mannen som dro på harjakt? Nei. Har dere ikke hørt om han? Han kom hjem til kona med en knallhare! En knallhare, ja. Ja, den, ja. Den var koselig, det var hyggelig. Ja, den grei. Ja, vi runder av vår jamaikanske one-liner-spalte. Tusen takk for at du sendte inn en one-liner til oss. Vi stikker ut i foajeen igjen. Nei, ja, vi tar en tur ut i foajeen og tar oss litt potetgull, og så kommer vi tilbake igjen etter at vi har hørt en sang som først, er med Interpol. Runde av one-liner-spalte. Åh, runde av da. Sånn, der har vi runden av, og det er det en uke til neste gang. Nå skal vi høre Interpol og The Heinrich Manøver. Hvis jeg nå er av den typen som gjerne går lange turer, da kan jeg gå i resepsjonen og få vite hvor jeg skal passende går her i dette terrenget. Ja, vi har... Radioresepsjonen på P3. Det var Interpol, The Heinrich Manøver i radioresepsjonen som nærmer seg slutten. Jeg har lyst til å ta en sånn bonus-onliner som vi fikk fra Scania Online-verksted, gutter. Ja, si, responder da. Ja, gjør det, Steiner. Det ble, ja. Jeg trodde du snakket til lytterne. Nei, er det talkshow, var det du skulle si? Er det talkshow? Ja, for vi har blitt det. Akkurat. Ja. Jeg snakket til lytterne også, slapp helt da. Hva er Bob Marley for sønnen sin? Ikke peiling. Nei. Annet enn en figur. Rastafari huset! Den er fin. Og der runder vi av for i dag. Den første som sender en tekstmelding til 1987 kodoresepsjon, foreslår Bjarte, Tore eller Steinar. Bjarte, Steinar eller Tore. Får da velge hvem som blir skutt. Skytt kjøkken, hilsen, Thomas! Kjempebra, Thomas. Veldig bra. Skytt kjøkken! Lagre det som en mal i telefonen din. Ikke gjør det. Ikke gjør det. Hvem vil ha... Det er jeg. Det er du som skal skyte, ja. Tynnen. Da går jeg litt langt ut, for det er så grusomt. Ja, det er grusomt. Forsiktig. Også sikt. Ikke skyte meg. Bare, ikke gå ut. Nei. Ikke skyte meg. Nei, kom det ikke noe? Ah! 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 Ah
Fantastisk. Det var annerledes. Det var annerledes. Ja, det var vondt. Og den sneia, den ene traf han i sneia. Ja, ja. Vi får runde av. Vi går inn på nrk.no/podcast. Og last ned vår ekstremt populære podcast. Det er jo egentlig bare det samme som dette programmet, bare at vi tar ikke musikken. Ja, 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 ja. Ikke noe nytt. Eller gå inn på iTunes og trykk på subscribe under vår lille, vårt lille bilde. Ha en fisefin helg. Ha det. Ja. Ha det. Dette er Radioresepsjonen. I det hele tatt er jo resepsjonen stedet. Radioresepsjonen på P3.